får jeg ønske velkommen til jubileumsdebatt. Mitt navn er Espen Skåning, og jeg skal lede oss gjennom kvelden her. Som dere alle vet, så er det jo jubileumsår i år. Det er 200-årsdagen for grunnloven som feires på alle bauger og kanter. Og i all denne jubel og festivitas, så har et annet viktig jubileum til tider kommet litt i skyggen. Nemlig at Arr idehistorisk tidsskrift da fyller 25 år i år. Og det må vi gjøre noe med, og det er også derfor vi da er samlet her i kveld. Hver gang Arr har fylt runde år, så har vi benyttet anledningen til å rette et kritisk søkelys på hva vi selv holder på med. For 5 år siden så lagde vi et jubileumsnummer om historiens nytte. For 10 år siden så dreide det seg om idehistoriens egenart, og for 15 år siden om idehistorie på norsk. Ja, helt fra første stund har vi i Arr i grunnen tatt ansvar, forsøkt å gjøre idehistoriefaget samfunnsrelevant, prøvd å gjøre en forskjell i det offentlige ordskiftet. Jeg har lyst til å sitere fra min egen leder fra første nummer av Arr, altså 25 år siden, der jeg også forsøkte å begrunne hvorfor tidsskriftet fikk navnet Arr. Arr er et tidsskrift som forsøker å problematisere vårt forhold til fortida. Det søker derfor å skape debatt omkring alt som i en eller annen forstand har med historie å gjøre. Men en slik debatt har ingen mening med mindre den kan forankres i problemstillinger i vår egen tid. Arr vil framfor alt rette søkelyset på hvordan nåtidige fenomener kan behandles i et historisk perspektiv. Og videre. Hovedsaken er at fortiden etterlater seg arr. Arr som gror til, men som likefullt er der. Det gjelder å bli kvitt dem. Fortida hører fortida til. Vi studerer historien for å kvitte oss med den. Tradisjonsformidling og dialog med fortida er gamle ideologiske modeller vi må fri oss fra. God idehistorie problematiserer, kritiserer og undergraver eksisterende maktforhold og viser hvordan de stammer fra fortida. God idehistorie skjærer hensynsløst arren opp igjen. Litt bråkjekt. Og litt søtt, egentlig. Jeg skjønner ikke helt hvordan man kan bli kvitt arrene ved å skjære dem opp igjen. Men temperaturen og pågangsmotet er det vel ingenting å si på. Her er det fullt trøkk og vilje til å gjøre idehistorie som disiplin samfunnsrelevant. Arr skulle som tidsskrift intervenere i offentligheten. Jeg må innrømme at den konkrete bakgrunnen for at jeg foreslo dagens tema for vårt jubileumsnummer for Arr, var det som på Humanistisk fakultet her i Oslo ble kalt for faglige prioriteringer, altså hvilke fag man i framtida skulle satse på og løfte fram. Universitetsledelsen ved Universitetet i Oslo har nemlig den ambisjon å bli et av verdens ledende universitet, og Humanistisk fakultet har fulgt lydig opp med en strategi for faglige prioriteringer. Og det interessante og tankevekkende var imidlertid den framgangsmåten Humanistisk fakultet benyttet for å finne ut hvilket fag man skulle satse på. Hovedkriteriene var i hvilken grad fagene hevdet seg i internasjonal publikasjonssammenheng, hentet inn ekstern finansiering og sikret gjennomstrømning av stipendiater. Hvilken samfunnsoppgave det enkelte fag kunne eller burde ha, betydde ingenting. Det som telte var det som kunne telles. Ikke slik å forstå at samfunnsansvaret var helt fraværende, for etter at prioriteringen var foretatt, og man satt igjen med en knippe fag som skulle prioriteres, så skulle denne lille buketten av prioriterte fag også vurderes med hensyn til samfunnsrelevans, før de eventuelt kunne få tilgang til fakultetets gullrøtter. Men når det altså gjaldt selve vurderingen av hvilke fag som i utgangspunktet var liv laget, så spilte samfunnsrelevans overhovedet ingen
roll. Hvor viktig et fag var, kunne avgjøres ved å telle antall internasjonale publikasjoner, hvor mye penger de klarte å hente inn fra eksterne kilder, og hvor mange stipendiater de fikk igjennom. Det avgjørende var hvordan faget klarte å hevde seg i det akademiske markedet av publikasjonspoeng og penger. Et vesentlig tilleggspoeng her var at når det gjaldt antall publikasjoner innen et fagområde, så måtte minst 2/3 av dem være skrevet på et ikke-nordisk språk for at faget skulle komme med blant de prioriterte. Det nyttet ikke å publisere mye på norsk rettet mot den norske offentligheten, slik det gjerne har vært tradisjonen innenfor fag som nordisk og historie og idehistorie. Nei, det var den internasjonale arenaen alle fag nå skulle kanalisere minst 2/3 av sine ressurser mot. Norsk var teit, som historiker Knut Kjeldstadli formulerte det i en kronikk i Klassekampen. Det som teller nå for tiden er ikke hvorvidt fagene våre spiller en viktig rolle for samfunnet, men at de kan konkurrere på et internasjonalt marked, score poeng og skape penger i kassen. Dette står helt i strid med det som tradisjonelt har vært vårt hovedanliggende i arr. For når vi i 25 år har operert med temanummer, ja, så har det vært fordi vi har villet stille bestemte problemstillinger under debatt, som det heter. Vi lager temanummer, så har arr på et vis tvunget akademikerne til å bidra til det offentlige ordskiftet på norsk om bestemte samfunnsspørsmål, og derigjennom har vi på vårt vis forsøkt å fungere som en aktør med hensyn til å få akademikerne til å fylle sitt samfunnsoppdrag. Ut av de siste målingene jeg kjenner til, så har arr faktisk fremdeles det tidsskrift i Norge der flest humanister publiserer sine artikler. Så vi har i det minste lykkes å få noen av humanistene i tale. Jeg må si at jeg ble ganske paff her i høst, da jeg fikk høre at jeg var å anse for et råttent egg i kurven innenfor mitt eget fag, idehistorie. Saken er nemlig den at jeg publiserer mer enn de fleste på Humanistisk fakultet, men jeg publiserer på norsk. Jeg er nemlig så gammeldags, som flere av mine kolleger på idehistorie for øvrig, at jeg mener at min forskning skal være innspill i den norske offentligheten, en slags intervensjoner i den norske offentlige ordskiftet. Og da må jeg jo skrive på norsk. Men det er jo klart at med et krav om at minst 2/3 forskning av forskningen på idehistorie må være på ikke-nordisk språk, ja, så betyr jo det at for hver bok jeg skriver på norsk, så må mine kolleger skrive minst 2 bøker på et ikke-nordisk språk. Så ved å publisere på norsk, så mye som jeg gjør, så ødela jeg for hele faget. Ja, det beste hadde vært at jeg ikke publiserte noe i det hele tatt. For da ville det være mye lettere for idehistorie å oppnå målet om å publisere minst 2/3 på et ikke-nordisk språk. Jeg holder for tiden på med en stor bok om den norske speiderbevegelsen som disiplineringsprosjekt. Og nå har jeg lurt litt på om jeg, nå som jeg nærmer meg pensjonsalderen, skal gjøre mitt fag, fakultetet og universitetsledelsen en tjeneste ved ikke å publisere den på norsk. Jeg vet for eksempel at det finnes noen gode støtteordninger for å oversette til japansk. Riktig nok så vil det ikke være noen interesse for en slik bok i Japan. Og ingen vil komme til å lese den. Men det spiller ingen rolle i denne sammenhengen. For siden jeg dermed publiserer internasjonalt, så vil jeg kunne bidra til at Universitetet i Oslo blir best i verden. At fakultetet vinner prestisje. Og at mitt fag ikke blir uglesett. Men jeg må dessverre beklage. Jeg kommer ikke til å publisere den på japansk. Selv om jeg har vært husdyr på universitetet i 40 år, så er det tross alt en liten rest av tæl og opprør i meg fremdeles. Jeg kommer ikke til å bøye meg for presse. Jeg kommer til å publisere boken på norsk, og jeg kommer også i fremtiden til å publisere på norsk. Jeg har naturligvis ingenting imot at andre publiserer på engelsk, tysk eller fransk for all del. I mange sammenhenger og i mange fag vil dette være det mest fornuftige. Men for de av oss, akademikere, som først og fremst vil intervenere i den norske offentligheten, så gir det liten mening å primært publisere internasjonalt.
Når jeg nevner dette her, så er det ikke fordi vi i dag skal diskutere faglige prioriteringer ved HF. Det kan vi la ligge. Spørsmålet om hva akademikernes samfunnsansvar bør være, og hvordan det skal håndteres, er et spørsmål som antageligvis må besvares på ulike måter innenfor de ulike fakulteter og fagtradisjoner. Poenget mitt er at prioriteringene ved HF kanskje kan illustreres av spørsmål om akademikernes samfunnsansvar kan stilles på mange ulike nivåer. Er samfunnsansvaret noe som det kun er opp til den enkelte forsker å reflektere over, mens fakultets- og universitetsledelsen først og fremst må sørge for å framskaffe gode forskere som kan hevde seg internasjonalt? Eller er det omvendt, at den enkelte forsker må sørge for å frambruke god forskning, og ja, så får det være opp til universitetsledelsen å prioritere den forskningen som man mener er viktig og samfunnsrelevant? Eller er det kanskje først og fremst landets politiske ledelse som må ta tak her med sine prioriteringer og satsninger? Ja, i siste instans er det kanskje folkemeningen som skal bestemme. Er det ikke folket som skal bestemme hva slags forskning som, hva forskningen skal være godt for, og hvorfor vi i det hele tatt skal ha akademikere? Kort sagt, hvem har ansvar for samfunnsansvar? Panelet som sitter her i dag kan kanskje bidra til å svare på det spørsmålet om hva det akademiske samfunnsansvaret faktisk består i, og i hvilken instans som spiller hvilken rolle i denne sammenhengen. Og de fire innlederne representerer på et vis hver for seg de fire nivåene som jeg nettopp nevnte,